Har du elever som synes det er utfordrende å jobbe med tekst? Her er noen tips til deg. Hei, Sofia. Jeg skjønte at du hadde litt utfordringer med skrivingen din, og med forståelse av engelsk. La meg vise et par triks du kan gjøre i Word, så kanskje det blir litt enklere for deg. Skal du hente informasjon fra nettside og legge inn i for eksempel Word, kan du markere teksten på nettsiden og høyreklikke for å lime inn i Word-dokumentet. Det er tre forskjellige måter å lime inn på. Du kan beholde all kildeformatering, fletteformatering, eller lime inn med alternativet «Behold denne teksten». Sistnevnte gjør at du kun får ren tekst uten bilder og koblinger. Teksten blir i tillegg i samme format. Dette kan være nyttig om du for eksempel skal bruke noe som et sitat. I dette eksempelet blir teksten brukt som et utgangspunkt for videre skriving, så vi sletter det som ikke er relevant. Jeg skal nå vise hva redaktørfunksjonen gjør, og derfor skaper jeg litt tekst med noen rettskrivingsfeil og grammatiske feil. Trykker jeg på redaktør, vil jeg få en samleoversikt over hva som Word foreslår jeg bør se nærmere på i skrivingen min. Oversikten viser to ting under stavekontroll og to ting under grammatikk. Jeg klikker på stavekontrollen og får opp det første ordet som er merket som feil. Jeg får opp forslag til rett skrivemåte og kan velge ut fra disse når jeg retter opp. Ordet blir automatisk endret i teksten. Som vi ser får vi flere valg siden det kan være mange sammenhenger. Da er det kjekt å få sett ord som betyr det samme, slik at man blir helt sikker på at ordet man velger faktisk er rett. Går vi over til grammatikk, så ser vi at disse oppføringene er markert i blått. Det samme skjer her. Man får forslag til endringer man kan vurdere. Når alle oppføringer er sett igjennom, får man melding om at gjennomgangen er fullført. En siste ting jeg viser i redaktørfunksjonen, er det vi ser under innblikk. Her får man vite generell informasjon om teksten som antall skrevne bokstaver, ord, setninger og avsnitt. Nå går jeg over til å vise muligheten for å oversette tekst direkte i Word. Marker teksten du ønsker å oversette, høyreklikk og oversett. I kolonnen til høyre vil du så få muligheten til å oversette til forskjellige språk. Engelsk er satt som standard, men man kan velge blant mange andre språk i nedtrekksmenyen. Det er kjekt å vite at hvis man holder muspeker over et ord i teksten som det blir oversatt fra, så vil dette ordet bli markert i den teksten ordet blir oversatt til. I tillegg får man sett ekstra informasjon om oversatt ord nederst i kolonnen. Det kan være veldig nyttig å vite hvordan ordet blir brukt i en setning, og det kan man få eksempler på ved å trykke på ordene som står under «Oversettelser av». Hvis du ønsker å sette inn den oversatte teksten i dokumentet, er det bare å trykke på «Sett inn». Det siste jeg viser i denne videoen er hvordan diktering fungerer i Word. Du finner den i hjemmenyen sammen med redaktørfunksjonen. Klikker man på den, dukker det opp en liten meny nederst i midten av dokumentet. Her kan man velge talespråk via tannhjulet. Jeg velger engelsk først og dikterer ved å trykke på knappen som ser ut som en mikrofon. It must be so hard for them to fly such a long distance. Ønsker jeg å endre språk til for eksempel norsk, så gjør jeg dette på samme måte som i sted. Deretter kan jeg diktere igjen. Legg også merke til at man kan diktere tegn som punktum og komma. Det er nesten ikke til å tro. Punktum. Så hva er gevinsten med å ta dette her i bruk? Det første jeg vil trekke fram er at du får enda mer ut av opplevelsen i Word. Appen er i stadig utvikling, og hvis man setter seg godt inn i alle mulighetene, vil det kanskje utvikles en dypere forståelse om hva som er mulig. Bruk av redaktørfunksjon gjør det enkelt å rette opp ting i teksten på en oversiktlig og strukturert måte. Forslagene som kommer opp kan være til hjelp for å gjøre teksten enda bedre. Oversettelsesfunksjonen i Word er mer enn bare et verktøy som oversetter tekst direkte. Du får også sett hvordan ord brukes i setninger, og du får opp synonymer til ord du har brukt. Og den siste funksjonen vi har sett på, diktering, kan gjøre det lettere å generere tekst uten bruk av tastatur, og det kan være en fin måte å øve seg på rett uttale. Sjekk ut Microsoft Learn om du vil lære mer om disse funksjonene og andre funksjoner som er i Microsoft 365. Sjekk gjerne også ut Microsoft sin kundestøtteside for Office 365 Education.